God dag, studenter. Som vi vet, for å beregne arealet av en flate i rommet, så trenger vi normalt å parametrisere flaten. Og det vi skal se på denne gangen her, det er hvordan parametriserer man en flate. Og det er faktisk lett i veldig mange tilfeller. Så det vi skal gjøre, det er å vise en del lette tilfeller, og vise en del tilfeller hvor vi må bruke litt mer fantasi. Så det blir mange eksempler nå. Her kommer det første tilfellet. Da har vi flaten gitt som grafen til en funksjon lille f. Altså z er lik lille f av xy for xy i et område r. Ja, den flaten den er ferdig parametrisert. Jeg setter bare x lik x, y lik y og z lik f av xy for xy i r. Ferdig! Det var den. Kommer en som er nesten like lett. Her har vi z gitt som en funksjon av r og theta. Altså polarkoordinatene r og theta. For r theta i et område r. Ja, vi vet da sammenhengen mellom polarkoordinater og x og y. Og hvis vi nå er i rommet, som vi jo faktisk er, så vet vi sammenhengen mellom sylinderkoordinater og de kartesiske koordinatene. Sylinderkoordinater sier at x er lik r cosinus theta, akkurat som for polarkoordinater. Y er lik r sinus theta. Og nå har vi jo at z er lik denne funksjonen av r og theta. Og simsalabim, ferdig. Der har vi en parametrisering der x, y og z er gitt som funksjoner av r og theta. Her kommer den tredje. Ikke uventet kanskje, så er den basert på kulekoordinater. Her tenker vi oss at flaten er gitt på følgende måte. Rho er lik en funksjon av phi og theta. Det er altså rho, phi og theta er de vanlige kulekoordinatene. Og så holder dette da for phi theta i et område R. Ja, parametrisering, dere kunne sikkert gjort det like kvikt, men la meg nå likevel si hva det blir da. For vi vet jo det at overgangen mellom kulekoordinater og kartesiske koordinater, det er at x er lik rho sinus phi cosinus theta. Og denne rhoen vår, det er jo denne h-funksjonen. Nå har jeg skrevet bare h her. Men det er det klart at denne h-en kan godt være avhengig av både phi og theta. Det er bare det ble så mye å skrive. Så her står det h av phi og theta ganger sinus phi cosinus theta. På samme måte så er jo y denne rho sinus phi sinus theta. Og denne rhoen vår er fremdeles h. Og til slutt så har vi at z er lik rho cosinus phi, så der kommer den som h cosinus phi. Og der har vi da en parametrisering, der parametrene våre er phi og theta, disse to vinklene som opererer i kulekoordinatsystemet. Og denne parametriseringen gjelder da for phi theta i R. Og så har vi et tilfelle her hvor flaten er gitt som nivåflaten til en funksjon av tre variable. Og der trenger vi faktisk ikke parametrisere S for å finne arealet av flaten. Og hvis dere ikke vet hvordan dere skal klare å unngå det, så anbefaler jeg dere å kikke på den videosnutten som handler om areal av flater i rommet. To spesialtilfeller. Den, der står hele saken. Men ellers da, hvis vi ikke har noen av disse fire, ja, da er det litt mer opp til oss selv da. Som jeg har skrevet her, bruk fantasi og erfaring, for etter hvert så får dere erfaring med dette her. Skal vi se, skal vi ta noen eksempler hvor vi skal bruke fantasi og erfaring. Det første, der skal vi parametrisere en sylinderflate. Sylinderflaten er gitt som x i annen pluss y i annen lik 1.
Det jo en kjempelang sylinder. For dette en sirkel i XY-planet. Sentrum i origo radius 1. Og så det ingen restriksjon på Z. Sånn at vi kan trekke den sirkelen parallelt med Z-aksen, og så får vi en sylinderflate. Jeg har tegnet den her. Nå det jo sånn da at i dette eksempelet så skal Z-en ligge mellom 0 og 3. Z lik 0, det jo nede i XY-planet, og Z lik 3, det her oppe. Så her har jeg laget bilde av denne sylinderflaten som vi skal finne, som vi skal parametrisere. Legg merke til det bare sylinderflaten vi skal parametrisere, ikke lokk, ikke bunn. Ok. Sylinderflate. Bare navnet antyder at kanskje sylinderkoordinater kan lønne seg. Vi tenker sylinderkoordinater. Da vet vi at x er lik r cosinus theta. Y er lik r sinus theta. Og z er lik z. Det er sammenhengen mellom sylinderkoordinater og kartesiske koordinater. Men R og theta og Z, det tre variabler det. Når vi skal parametrisere, så skal vi ha det som funksjon av to variabler. Men her så jo R-en, den jo hele tiden lik 1. R i annen, ikke sant? R x i annen pluss y i annen, og den 1. Så R hele tiden lik 1. Så da får vi at x cosinus theta, y sinus theta, z z. R-en søk vekk. Vi har fått skrevet x, y og z som funksjoner av to variabler. Hva blir variasjonsområdet da for theta og for z? Jo, theta sørger for at vi skal en gang rundt her. Så det blir theta må gå fra 0 til 2 pi for at vi skal komme hele veien rundt. Og z-en, ja, for at vi skal komme fra bunn til topp, så må z-en gå fra 0 til 3. Kan vi se? Ta-da! Her kommer svaret. Her kommer parametriseringen. R, funksjon av theta og z. X cosinus theta. Y sinus theta. Z lik z. Theta går mellom 0 og 2 pi, og z-en går mellom 0 og 3. Så det var den. Skal vi se på et eksempel til. Skal vi ta og parametrisere en kuleflate? Som dere ser så har denne kuleflaten sentrum i origo og radius A. Det må da lønne seg å tenke kulekoordinater her. Hva? Så det gjør vi. Vi tenker kulekoordinater. Hva sammenhengen mellom kartesiske koordinater og kulekoordinater? Jo, det x lik ro sinus fi cosinus theta, y lik ro sinus fi sinus theta, og z lik ro cosinus fi. Har dere glemt det, så kikk tilbake igjen på kapitlet om kulekoordinater. Men igjen, nå har vi jo ro og fi og theta. Det tre variabler. Vi skal ha bare to. Vi trenger to, men vi skal ikke ha mer. Denne kuleflaten vår, der jo ro lik A hele tiden. Ikke sant? For den hadde sentrum i origo. Så denne kuleflaten, det ro lik A. Ja, men da setter vi ro lik A, og så får vi disse uttrykkene for x, for y og for z. Variasjonsområdet for fi og theta. Ja, theta går fra 0 til 2 pi. Det gir oss hele veien rundt, altså rotasjon om z-aksen. Og fi, den må gå fra, den må gå fra fi lik 0, nedover, sånn, der kommer den ned i xy-planet, og så nedover til vi kommer ned til fi lik pi. Og så blir det altså rotert rundt. Så her kommer løsningen. Parametriseringen. Parametre
phi og theta, som er disse kulekoordinatvinklene. A, ja, her kommer de uttrykkene vi har funnet for x, y og z. Og her kommer de variasjonsområdene for phi og theta som vi har tenkt ut. Skal vi se, skal vi ta og gjøre en liten vri. Vi skal ta og finne en parametrisering for denne ellipsoiden. En ellipsoide, den ser jo ut som et slags egg, ikke sant? Den, det er en flate som overflaten av et egg. Et veldig symmetrisk og fint egg. Ikke et som er spiss i en ende og butt i andre enden. Ok, hvordan kan vi gjøre det? Der har vi formelen. Sammenlign den formelen med den som vi hadde for kuleflaten. Idé. Hva om vi tenker kulekoordinater, ikke for x, y og z, men for x over a, y over b og z over c? For da blir det jo akkurat som en kule med radius 1. Kan vi se? Vi gjør det. Vi prøver. Det er alltid lov å prøve. Da får vi x over a blir jo 1. Radien var 1. I sted så hadde vi x lik, nå skal vi se, det får til dette. I sted så hadde vi x lik a sinus phi cosinus theta. Nå har vi jo a lik 1, kan vi si, altså radien her borte er 1, så vi får x over a er lik 1 ganger sinus phi cosinus theta. Y-en, den var a, så at vi får y over b er lik 1 ganger sinus phi sinus theta, og på samme måte z over c er lik 1 ganger cosinus phi. Ja, det betyr jo at x, y og z får de tre uttrykkene der. Og det er en kjempefin parametrisering det, av ellipsen, eller ellipsoiden. Variasjonsområdet for phi og theta må jo bli det samme som i sted. Så der står det. Og legg merke til den thetaen. Den sørger for at vi går hele veien rundt sånn, med variabel avstand fra aksen naturligvis, på grunn av disse konstantene her. Og den phi-en, den sørger for at vi kommer, får punkter fra phi lik 0 og nedover hele veien, til phi lik pi halve og ned til phi lik pi. Sånn, så der har vi en parametrisering. Vi kan samle dette i en vektor hvis vi vil. Ja. To eksempler til skal vi ta. Skal vi ta og parametrisere en hyperboloide? Det er jo som jeg sier, øvelse gjør mester. Så vi prøver dette. Vi får se noen knep nå, ikke sant? X i annen pluss y i annen minus z i annen er like 1. Dette er en hyperboloide. Den ser sånn ut. Der har vi hyperbolen. Og så ser vi jo at for konstant z, så får vi x i annen pluss y i annen er like et tall. Så dette er en stabel med sirkler som går ut til denne hyperbolen. Jeg har tegnet inn to sirkler. Og dette her, det forsvinner jo opp mot uendelig og ned mot minus uendelig. I alle retninger. Dette er flaten vi skal parametrisere. Altså denne rotasjonsflaten om z-aksen. Rotasjonsflate, det er et nøkkelord her. Rotasjon om z-aksen. Hvis jeg tenker theta, den der vanlige polartetaen, sant? Så er jo det akkurat rotasjon om z-aksen. Så jeg skriver x som en eller annen funksjon av u, cosinus theta, y som samme funksjon av u, sinus theta. For nå vet jeg, hvis u nå er konstant, og jeg lar theta gå fra 0 til 2 pi, så vil jeg gå rundt på en sirkel. Ikke sant? Z-en da? Ja, den må jo være avhengig av u. Så jeg har z avhengig av u, men for en gitt u-verdi,
fra en gitt z-verdi og en gitt radius g av u og en sirkel når teta går fra 0 til 2 pi. Ja, smart, ja. Så x, y, z, altså g av u, radien i sirkelen, h av u, hvor høyt opp er sirkelen, hvor på z-aksen er det jeg befinner meg. Og teta går fra 0 til 2 pi for å få akkurat den rotasjonen. Skal vi ta og teste etter hvordan dette blir? Så jeg prøver. X i annen pluss y i annen minus z i annen. Hvis jeg setter inn for x, y og z i dette her, så skal jo dette uttrykket bli lik 1. Så jeg setter inn og prøver. X-en min kvadrert pluss y-en min kvadrert minus z-en min kvadrert. Ja, siden jeg vet at cosinus i annen teta pluss sinus i annen teta er lik 1, så blir jo summen av de to første leddene, det blir lik g i annen av u. Og så har jeg det siste, minus h i annen av u. Og dette her, det skal være 1. Jeg er nødt til å velge disse funksjonene mine, g og h, slik at denne differansen blir 1. Da må jeg tenke, vet jeg om noen sånne funksjoner, g og h, som er slik at g i annen minus h i annen er lik 1? Vel, et forslag er jo det som står her. Hvis jeg setter g av u, er cosinus hyperbolicus til u, og h av u er sinus hyperbolicus til u, så vet jeg i hvert fall at den differansen der, at den blir 1. Da vet jeg i hvert fall det. Ja, men da gjør jeg det. Jeg forsøker det. Da blir den parametriseringen min slik. Da har jeg satt g av u lik cosinus hyperbolicus til u, inn i uttrykket for x, og inn i uttrykket for y. Og så har jeg satt h av u er lik sinus hyperbolicus til u, inn i uttrykket mitt for z. Ja, det, men det ser da bra ut. Hvordan blir det? Skal vi se. Her er jo helt klart cosinus hyperbolicus til u, den er positiv bestandig. Og så dette blir radien, som vi sa, den er positiv, det er greit. Og så går teta rundt, så jeg får den sirkelen, det er greit. Her, sinus hyperbolicus til u. Vel, z-verdien, den skal jo gå fra minus uendelig og til pluss uendelig på denne flaten min. Og det gjør sinus hyperbolicus til u, hvis jeg lar u-en gå fra minus uendelig til pluss uendelig. Har du glemt hva cosinus hyperbolicus og sinus hyperbolicus er? Nei, det har du sikkert ikke, men la meg vise deg det likevel. Hei. Her er grafen til cosinus hyperbolicus. Den ser sånn ut. Her er grafen til sinus hyperbolicus, som er det uttrykket der. Og så har vi denne sammenhengen. Så der ser dere at posisjonen på z-aksen, den vil gå fra minus uendelig til pluss uendelig, når x-en går fra minus uendelig til pluss uendelig, eller som vi hadde da, u fra minus uendelig til pluss uendelig. Ok, så da har vi parametrisert den. Kan vi ta igjen parametrisering til. Dette blir det siste eksempelet. Nå skal vi parametrisere denne hyperboloiden. Den ligner på den hyperboloiden vi hadde i sted. Og det er naturligvis ikke tilfeldig. Det er fordi at jeg har lyst til å bruke det vi gjorde i sted til å parametrisere den her. Eneste forskjellen nå, det er at aksene i hyperboloiden nå er A, B og C, mens den i sted var 1, 1 og 1. Ja? Nå gjør vi samme lille knep som vi gjorde
når vi gikk fra kule til ellipsoide. Vi tar og tenker den parametriseringen som vi gjorde her, men ikke for x, y og z, men istedenfor for x over a, y over b, z over c. Skal vi se hvordan det blir? Og sikte litt grann her, sånn. For jeg har lyst til å ha med mest mulig av det vi gjorde i sted. For det vi gjorde i sted, det ga oss dette her. Så det betyr jo da at x over a blir lik det der. Y over b skal være lik det der. Og z over c skal være lik det der. Ja, men hvis x over a er lik det der, så blir jo x-en selv, den blir a ganget dette. Og på samme måten så blir y-en b ganget det vi hadde før. Og z-en blir c ganget det vi hadde før. Og variasjonsområdet er det samme. Så nå har vi i hvert fall en del eksempler, en del ideer for hvordan vi kan parametrisere en flate. Lykke til!